Konefolk har ikke snjaldrara. Og heldur Y-kromosom. Kvoi? Ja, men det er DNA i sida. Det kan jeg holde seg Kara Saustøyn, som i Gjørskvölde lærte og gjør noen kinsvittlingarstånd førja. Sjálvande, jeg husker jeg hikk høyr, nu kommer man til at jeg hikk, ja. Agendaen ikke bare tja kringvarpene, men globalt, at kinene skulle være flautande. Menn skulle være koner, koner skulle være menn, og ikke vender opp, og ikke vender nyer, og ikke vender nekka. Jeg vet. Koner har ikke morst. Koner har ikke Y-kromosom. Koner har ikke Y-kromosom. Menn har Y-kromosom. Hangren morster av baden, så har det Y-kromosom. Kvoi? Tog jeg DNA i sier det. Det er DNA som sier til at han skulle ha morst, sier også til at han skulle ha Y-kromosom. Så her så tingene henga saman. Så det bare kjenslene og hormonene etter. Og de tingene flautande. Hormonbalansen kan avverkast etter hvordan mennesker kjenner seg. Hvordan det kjenner seg for at oppføre seg og gjøre seg til, så kan balansen her mellom østrogen og testosteron kan skal være allysenter av leie. Jeg vet at menn kunne også ha sin av østrogen i seg. Og du kan fylla, altså, du kan gjøre hormoner, altså, flautande. Du kan sprøyte eller fylla hormoner ui et menneske, så balansen for av leie. Men du har ikke brøyt hverske kromosom eller DNA. Og du kan skjera kinsorgan i av, eller operera så det ser ut som det hitt kinne. Men du sørst det lenga løy. Sørst du en tranni, så hikker du hatt det med av vårt her. Ja. Gjør meg kraft, altså. Hva feiler som han maler som en kone, han helst vil en kone, hatt det en med av vår. Så mye var det. For jeg sier at du vet det. Et konefolk hever ikke morst, og det hever øy heldur Y-kromosom. Det finner ikke Y-kromosom og tar kromosom sammansetning. Her ikke Y, her bare X. For det meste 2 saman, kanskje 8 saman, kanskje 3 saman, kanskje 4 saman, men du finner ikke Y. Hikker du på et mannslikam, så finner du XY, XXY, XYY, YY, XX, men for det meste XY. Men du finner Y, og tar du hikker du på kromosomen her XY, hikker du så mittel bøyne, og her dinglar også her. Her hanger en dinglepeter her, dinglar. Ja, heter det med avur. Og så fer og spyr bort, fer og hikker på DNA. Hva sier DNA? Ja, men DNA sier det som skal være 8 og være i kromosomen. Så i kromosomen og hanger en dinglepeter her, så det til at DNA sier det skal være det her. Så fer spyr bort hva DNA sier. Det sier det. Det er det samme som man gjør heimasøyer. Ser heimasøyen sånn ut, du sier det her, jeg spyr bort, fer hikke etter kodene, ja, men du sier 8 nå, hva innan nå i? Du sier 8 nå, hva innan nå i? Det som 8 nå, årsak av kodingene. Det vil si at sier du, det som du sier av kinskøkenen, og det som du sier av kromosomen årsak av kodingene. Du sier at disse 3 henger sammen, og hatta din kinslige samløyge. Kari Saustøyn til Nossøyd. Mengt få det kun tilar så kringvarpene. Sputja likne ut i endalesa baner. Hatt det som Bibelen kallar vitenskaper, falsliga så kallar. Hatt det vært kalla vysind, og du vant til at jeg til at nu vysind, og jeg til at vi da finnes så snakk var 100 menn og kvitun kittlun, at
spänna som lögn och säga det samma. Orsaka av till att få lön och orsaka av till att öja göra det. Har allt en politisk agenda, inte annat. Har en politisk agenda som inte var byggvin för 20 år sedan, men nu är en byggvin. Kvoi tog man nu koppa öron konkon. Du vet att om man tälvar så hvis hästen koppar så är det nästa vantande och så fäller konkurren då vet du. Det är det som är. Man har långt och lagt så nägg och så är hatt det nästa som man ska lägga. Och för man tycker Herre Satan. Tycker Herre Satan, tog Herre Kari Solstein och det Satan. Och så har du så pena rött och så rävliga ja, rävliga så inte tvärs jöken det kun. Satans armar. Så jag går till att jag slett inte tycker att ligga. Jag vet bättre. Och jag försöker spela näkran visande man, jag vet på så visande män är då. Jag tar lärde det här och åtan tar jattet här och skriver under på det här och så får det ju präkve och hvis du inte får präkve, ja men så har du inte tjejer av skolan till lunches och så får du inte arbete. Så jag vill säga att du måste gå till agendaerna, till linjerna som är lagt. Du måste fylja henne, gärst du inte det så är det inte. Gärst du inte det så är det inte. Väl, så är det inte. Men jag vet att det är tid som är det inte. Det var kokk med till øyrene. Ein stauran tvøybyttan kokk i middelen øyrene, og til vita ønske. Da er det nu sagt i hjertet som ønske god er. Øtte for gode er opphav at visdom, til byrjan til visdom. Jeg vet at god har rett. God har skapt alt. Og han skapte det kall og kall inn og her ønske middelen ting. Og det er det aldri. Det einaste mittentinge som kan finnas till att lacknar hava skåre borstor och men vad är det då? Då är det ett mittenting. Och vad är det mittenting? Till ett som kunde vara och 80 väl öremein men orsaka att du skåre out då. Så är det inte. Så tycker jag tranniskapur till inte annat än gelding och motivering og ei legging at du som god annars har skapt gott og til kunne aldri gjøre mann til kone og kone til mann. Aldri. Så at det er skuid, hamrande bort. Og til hva tid det er. Gjør så vel. Og et annet ting. Og et annet ting er at visenden kommer her til at tar vid akkurat her er DNA-opplysningene om hatta tinge og vi kunne brøyta til eller klipp eller kopiera til fra en øren og fære inn vi en nanorobot at klippa hatta vekk og la brøyta akkurat opplysningene på en her så det at hatta tinge brøytist så har du bare brøyta 8 ting. Vi vet ikke av til at det er 6.500 skjønnlige måneder av en gentebaden og en dronjabaden. 6.500. Du kan teka ett fingra bøyn eller ett annet bøyn i kroppen og du har et kalkinsbøyn, kvenkinsbøyn. Du skannar et her, hikker på, og her er måneder og han er alltid bum, du hikker etter bøyn, han er der. Bøyna grinden av en dronjabaden og en gentebaden er olika. Her 6.500 skjønnlige dokumenterer måneder av. Fysiske måneder, likamlige måneder. Og tar kommer innanfra og ut, årsak av DNA-en, så er det her. Ta ytre er årsak av det innare. Så at, ja, færre tid og prøver vi på å brøyta 6.500 måneder og en menneske og få til å rykka. Og gjør en agent til en høyland drong. Det har fått et aldri gjørst. Aldri.
De får lagt av baden, og det er det eneste som de gjør i det. Det er at de legger, og undan av leggingene ganger liggen, og gjør noen kinsvittlingarstånd førja KVF. Kinsvittlingarstånd førja KVF. Selvstøyen, Nossødd, gjør så vel. Gå an åt.